100 meter og stresse Kramer, og han fikk svaret da. Det ble parseier. Peter er jo fantastisk god til det, til å preppe folk før en viktig konkurranse, for å få deg til å tro på det umulige. Hvis han hadde startet en region, så hadde han kommet til å fått mange medlemmer på den. Han er utrolig til å få folk til å tro på det han sier. Han er en dyktig trener. Det skal ingen ta fra Peter Müller. Han har så mange bragder å vise til med sine løpere at noe annet ville være fullstendig feil. 31-9 på Enrico Fabris. Fire tideler er han foran Wouter Oldehøfel. Håvard ser betenkt ut, tenker nå ut hvordan han skal gjøre det. Eller det vil si, han er nok klar på oppgaven og er nok veldig spent. Men han er avslappet og han er rolig. Men inni seg, der er det en ild som jeg tror vil bli tent om ikke så alt for lenge. 32 blank på Fabri, som stadig vekk henter små tideler på Wouter Oldehøfel. Er 6 tideler foran nå. Du ser kanskje litt på Fabri at han ikke har så mye å gå for. Han går fornuftig og pent og pyntlig. Det er klart at det er alt for langt frem til sølv og for langt tilbake til å skulle miste bronsemedaljen. Ja, det er håpløst for Fabri å hente 18 sekunder på Håvard Bøkko. Det forteller hvor stort havet er mellom Bøkko og resten. Og det er jo merkelig på en måte da at vi skal ha en som vi forventer også nå på tieren skal være ganske klart foran Håvard. Men Håvard har aldri vært så nære Kramer etter tre løp som han er nå. Og så ser Trevor Marsicano. Ser ut til å kjenne det litt mer nå. Er nesten en halv langside bak. Ja, han er det. 2000 meter igjen for Enrico Fabris. 31-6. Går et veldig jevnt og pent løp her. 1,1 foran nederlenderen som leder. Og nå måtte Marsicano opp i 32-9. Begynner å merke det nå. Selv om han går sakta på slutten her, så ser du at han gjør ting riktig. Det er kun ett år eller to til med mer trening før han er enda betydelig bedre. Han har kommet langt allerede i løpet av denne sesongen. Han startet jo som løper i B-gruppa, og så har han både på 1000, 1500 og 5000 meter gått seg opp i A-gruppa og etablert seg der, og klarer seg også veldig godt. Marchetto, han sekunderer Fabris, som han har gjort nå i mange, mange sesonger. De har hatt et godt samarbeid sammen. De har aldri klart å få Fabris til å bli verdensmester, men europamester er han. Og så har han sølvmedaljer fra VM. 31-5 øker farten 1,7 foran. Og Marsicano, han får nå 33-4. Og er 6,7 bak. Han hadde ikke mulighet til å følge med Fabris. Han trenger å gå noen flere 10.000 meter Marsicano før han har skikkelig tak på det. Men det er av en 19-åring en veldig bra prestasjon han gjør her. Fabris øker stadig til Oldehøfel. 2,1 foran. Ja, da han kontrollerer nok det inn, uten å brenne absolutt alt, vil jeg tippe. Ja, like før Håvard tar av seg overtrekksdrakta, setter seg på benken rett ned for kommentatorboksene her, like ved målstreken, og tørker skøytene sine, kikker på Fabris. Frykter ikke Fabris denne gangen. Fabris gjennomfører bare denne, ja, se på ansiktet at han har virkelig tatt ut. Det ser ikke ut som du får så veldig mye gratis i Vikingskip i dag. Se her, han har brukt det han hadde, men det holder til å ta over ledelsen på 10.000 meter, og det holder til å være øverst på sammenlagt lista for Enrico Fabris, som er inne på 13.20.65. Det kommer til å gi deg en bronsemedalje, både på 10.000 meter og også i sammendraget. Og han fikk det tøft på slutten, Marsicano.
Dette var en erfaring som var viktig å dra med seg, og jeg synes han gjennomførte bra. Han klarer personlig rekord så vidt det med et sekund. Så Marsicano har kommet veldig bra fra dette mesterskapet. Absolutt. Stilstudio av Fabris. Det ingen som går vakrere enn han. Det som en ballettdanser. Han nok fornøyd denne gangen med bronsemedaljen. Han hadde ikke sjans mot Håvard Bøkko og Sven Kramer. Og det ligger an til at Walter tar fjerdeplassen, og Trevor Marsicano blir femte mann. Da det duket for en 10.000 meter mellom to som har vært de to klart beste de siste sesongene på distansen. Sven Kramer verdensrekordholder, har gjort fantastiske 12.41. Håvard har satt personrekord denne sesongen med 13 blank. Og begge har gjort 13 blank denne sesongen. Men vi glemmer jo ikke så lett den rakettspurten som Sven Kramer hadde i Europamesterskapet, da han sa takk og farvel til Håvard. Men Håvard hadde ikke noe annet å kjempe for da enn å komme seg inn foran Wouter Oldehøvel og ta sølvmedaljen. Nå skal vi få svaret på hvilken taktikk disse to gutta har lagt opp til. Det så håret reiser seg her. Jeg så spent. Det hadde vært moro om Håvard med Kramer, som legger i vei i kjent stil. Og Håvard kommer i indre og helt på høyde. Og så spørs det, hvor fort skal dette gå? Hvem bestemmer farta? Det Kramer som åpner med 34-4. Han veldig sterk åpning. Så kjører Kramer på vekslingssida. Vil være på høyde. Han vil fra start den gang, Kramer. Han vil ha det tøft fra start. Det det ingen tvil om. Og Håvard, han ligger 7-8 meter bak der. Publikum reiser seg nå. 1-0-5-5. 31-1 og 31-3. Ingen andre har vært i nærheten av å våge å starte som disse to gjør. Det kan hende at Kramer har lagt opp en strategi til han skal avgjøre fra starten av. Koke Håvard, la han sliten ut, trøtten ut, og gjøre det helt fra starten av. Ja, ser slik ut. Men Håvard bare disse få meterne. Bare to meter bak nå. 1.37.1, 31.5. Bøkko tidel bedre. Kramer kryper opp i ryggen. Får en billig vekslingsside der. Og forholdet altså at Håvard må slå Kramer med 4,4 sekunder for å være likt mann når det hele over. Kramer øker nå i indre og seiler av gårde i vakker skøytevals. 31 blank, halvsekunde svakere på Håvard. Nå utfordrer Sven til Håvard til å måtte kjøre opp tempoet sitt. Spørsmålet om Håvard skal følge med på det. Han må det hvis han vil prøve seg på slåkramer med 4,4. Han har jo ingenting å tape på, skulle sprekke der så langt tilbake til noe som skulle bli noe annet enn en sølvmedalje. Så det bare å følge så lenge du kan, Håvard. 2.40,2. 32 blank. Og Håvard presset den ned i 31.6. Men det virket som om Kramer ventet på han. Ja, da, det gjorde han for å få den vekslingssida der. Ligge bak, få det billig, ha kontroll. Og så kjører Kramer igjen for å stresse Håvard nå til å måtte gjøre det om igjen og gå rundetiden ned. Det en veldig utfordrende løper Håvard går med her. Han en slugger på dette. Han en profesjonell bokser som i ringen her nå. Og Håvard
Han har bare tre tideler svakere rundetid. Ser ikke noe antydninger til at Håvard har problemer. Men vi vet alle, og vi frykter alle, at Kramer har noe helt spesielt på lager mot slutten. Håvard er nærmere. Start opp, og det blir en veldig sterk runde igjen. Kramer får 32 blank, 31-7 på Håvard, og Kramer får en bra rygg igjen. Ja, han bremser opp i utgangen av svingen og legger seg helt bevisst bak. Ligger der og sparer seg, og så går han ut i indre, og er nesten på siden av Håvard. Og igjen vil dette gjenta seg. Han ser ut til at han prøver å fortelle publikum nå. Ser dere ikke at jeg leker med deres mann? Hadde vært Håvard, så hadde justert farten så at han ikke fikk den ryggen neste gang. 31,5 og 31,7 på Håvard. De ligger henholdsvis 4,6 og 3,8 foran Enrico Fabris. Håvard kommer igjen. Nærmer seg. Og kommer ikke til å være mange meterne bak når de kommer opp til passering. Det er slik nå at Kramer kommer til å bremse farta litt igjen og legge seg i ryggen. Bommer han på det nå, Bøkko? Er det du som legger deg bak? Ja, begge hendene på ryggen i svingen. Bra, Håvard! Ja da, det var det. Nå vil han ikke gi dette en gang til. Nå legger han seg i ryggen på Kramer og vil være med på leken. Der er krig. Nå er det kamp om ryggene til hverandre. Og Kramer ser ut til å trives med dette. Det ser også ut til at Håvard gjør det. Kramer er 7-8 meter foran. 32-1 og 31-5 på Håvard Bøkko. Og nå kjører Håvard. Kjører veldig bra nå. Nærmer seg ryggen til Kramer. Og nå er det Håvard som kanskje er i føringen når de kommer ut på oppløpssida. Ser slik ut. Håvard har satt inn litt, og Sven han svarer ytre. Det er en fabelaktig duell. Dette er publikum med på. Kramer har en liten ledelse ytre. 31-3 og 31-1. Ja, nå tar Kramer ryggen igjen. Ja, da han leker seg med Håvard nå. Og Peter han maner Håvard til å kjøre fortsatt. De er begge over 5 sekunder foran Enrico Fabris. Og så kjører Sven veldig bra i den innersvingen. Håvard må jobbe igjen nå for å ikke tape for mye terreng. Håvard går vakkert. Det gjør også Sven. Slikker seg rundt munnen nå. Kramer, skal han smake på desserten? 36, 31-1 på Bøkko. Nå kan vi frykte noe, mine damer og herrer. At Kramer snart setter inn et støt. Eller har han det ikke? Hvem vet? Håvard kommer tilbake. Han er som en klegg. Han gir seg ikke. Han stikker og stikker han også. Men han får ikke... Ja, han kommer til å få en rygg nå også. Men Håvard prøver å unngå det ved å kjøre opp tempo noe. Har to tideler bedre rundetid. Kramer får en brukbar rygg. Og da er det som det har vært hele tiden her. Når slår han til Kramer? Det er det vi spør oss om. Og hva gjør Håvard da? Kan Håvard klare å kjøre rundetidene ytterligere ned? Kramer er klart i føringen nå i indre åttende. Ja, det her er kampen mann mot mann. Her er ikke klokka som teller. Her er bare mann mot mann. Begge får 31-7. Håvard må gi på nå ytre. Han er som en smed. Han passer på som en smed bak der. Og taper ikke mer enn disse få meterne. Når han kommer indre nå, så er han stadig vekk bare en meter eller to bak Kramer. Men vi frykter jo at Kramer klinker til snart. Passerer 6000 meter nå. En ny rygg der han skal legge seg bak. Begge får 32 blank. Og nei. Håvard styrer det inn bak. Kramer, han leker han også. Bremser i utgangen Håvard der. Legger armen på ryggen. Dette skal vi fanken med være to om, sier Bøkko. Veldig riktig det Håvard gjør der. Håvard er en tøffing. Han har klart bragden.
och slå Kramer både på 500 och 1500 meter. Det har han aldrig klart I ett mästerskap tidigare och han vant också. Se på över nu. Nu satt han in nu 31-3. Och så kör han hytre. Kramer svarar. Oj oj oj. Nu är detta kamp på kniven. Nu är det över som angriper. Och fytter rockern. Jag har inte sett makan. Han är offensiv I hodet sitt. Se på Bøkko. Vad är det han håller på med? Han smiler. Kramer blir stressad av honom. Vad är det vi upplever? Håvard Bøkko klinker till. Han kör 28-4. Oj oj oj. Är det? Kramer I ferd med å besvime I første øyeblikk, men han tar seg sammen, og han svarer. Dette nå det. Dette en duell som vi aldri har sett før. Håvards innbydde Kramer, men han svarer. Kramer påpasselig. Han helt fremme der igjen. Leder på Håvard med 3 meter. Og 28-4. Hentet et sekund. Ja, du slik du vil ha det, Bøkke, og så skal du jammen få det, sier Kramer. Og så spørs det om Håvard har noe. Og for et løp. Det helt utrolig. Uansett hvordan det ender. Håvard, du en mester I deg selv. Og utfordre denne gutten som kommer fra en annen planet. Det det ingen som tør. Jepp Kramer, fader Kramer, han også imponert. 30,4 og 30,9. Håvard sørger for ryggen til Kramer. Det ikke over. Det ikke over. Kramer setter inn et støt nå. Kan vel se tegn på at Håvard sliter. Men Kramer har fått en utfordring som han nok ikke ventet. Da Håvard smelter til med 28-4. Men nå Kramer I sige. Nå får han 31-3, Håvard 31-6. Og det nærmere ikke så mye han taper. Men det er litt langt frem akkurat nå, for nå det 20 meter. Håvard ser ut til å kjenne det bra. Men Kramer, han må da merke det han også. Og Håvard taper ikke noe mer. Kramer jobber iherdig. Håvard... Han er 15-16 meter bak. 31-3 og 31-8. Håvard prøver å jobbe nå for å komme nærmere ryggen. Men det blir vanskelig å komme nærmere Kramer, som seiler av gårde, slik han alltid gjør. Og han svarte opp Håvard Bøkko da han inviterte til en skøytevals som ingen hadde sett tidligere. Han må nok takke for dansen Håvard jeg redd for. For Valsekongen, han best. For 11.30,3. 30,9. Håvard må opp I 32-2. Men for et initiativ han hadde. Og han hadde vågemot til å gjøre det. Ingen andre skøytløper I verden I øyeblikket tør å gjøre. Men nå må han bite gresset. Han har ingen mulighet til å følge med Kramer. Kramer best. Han fortjener å bli nummer 1 på distansen og ta mesterskapet. Det det ingen tvil om. Men Håvard har aldri vært så nære som nå. Håvard den som I stadig utvikling av de to. Det mangler litt på slutten nå. Men det ikke nødvendig å ta ut noe mer heller. For sølvmedaljen så klar, så klar. Det et hav tilbake til bronsmedaljevinner Enrico Fabris. Han sliten Hallingdøren, men han en mester han også. Men Kramer det ingenting å gjøre med forløpig. 400 meter igjen. Gjør denne runden på 31-3. Håvard gjør denne den siste runden på 32-7. Ja da, Kramer. Du best. Du fortjener dette. Du like stor som Hjallis. Du tar 3 nasjonale mesterskap. 3 Europamesterskap, 3 verdensmesterskap på rad. Du historisk, og du har ikke tenkt å legge opp slik Hjallis gjorde etter den bragden. Du bare ved begynnelsen jeg redd for. Gratulerer, Sven Kramer. Og Håvard Bøkko, gratulerer. Ny banerekord på Sven Kramer. 13.05.28.
13.11.02 på Håvard Bøkko. Gratulerer med sølvet. Dette her var ikke noe nedlag. Det var en løper som viste at han vil noe. Og det er ikke ferdig. Dette kommer bare til å fortsette. Og Håvard nærmer seg og nærmer seg. I fjor var han over et tidspoeng bak Kramer. Nå har han halvert forspranget. Han er bare et halvt tidspoeng bak i avslutningen her. Fabelaktig godt gjort av Håvard. Umenneskelig av Kramer. Ja, det var en utrolig flott 10.000 meter. En utrolig kamp mann mot mann. Og det aller vakreste øyeblikket i den løpet her var når Håvard dundra til og angrep når det var noen runder igjen. Det viser store Håvard. Det at du tør å gjøre det mot han som alle ser på som supermann, det er fantastisk sterkt. Og det viser at du kommer til å føle senere, så kommer du til å ta han. Jeg helt sikker. Etter 6800 meter så kom det altså knallet til på en 10.000 meter med 28.4. Sånt har han aldri våget før. Og jeg helt sikker på Sven Kramer lykkelig over denne seieren og sitt tredje VM. Men jeg tror han fikk noe å tenke på når det gjelder Håvard Bøkko. Han har blitt slått av Bøkko på 500. Han er slått på 1500 meter. Men han er best fortsatt på 5 og 10.000 meter. Men det er ikke all verdens av forsprang. Det er Bøkko som stadigvæk er i utvikling. Dette var noe av det aller største jeg har sett av en norsk løper. For Kramer, maken til han, har ingen sett tidligere. Nei, Kramer er nok en av de aller, aller største noensinne. Han er det. Vi får bare bøye oss i støvet og gratulere. Det er en fantastisk skøyteløper. Det er gøy å få lov til å oppleve å se så stor idrett. Sverre Haugli, han skuffet oss noe på denne distansen. Det holdt til en sjetteplass, og det holder til en niendeplass i sammendraget. Men Sverre har mer på lager. Det er jeg 100% overbevist om. Så jeg tror få litt mer langdistanse og litt mer kjør der, så tror jeg nok også at Sverre kan komme høyere opp på listene. Ove, vi har Håvard Bøkko her nede. Kom igjen, Carina. Ja, vi skal høre hva Håvard har å si. Du gjorde et ærlig forsøk. Hvordan opplevde du det? Jeg gjorde det jeg måtte gjøre. Jeg prøvde litt tidligere enn det han hadde forventet, tror jeg. Så etter det var det ikke så mye igjen etter det. Vi så at du virkelig ga Kramer kamp. Hva tenkte du akkurat i det du satt inn støtet? Han gikk bra taktisk opp til det. Han hadde 10 meter på meg hele tiden som gjorde at jeg ikke fikk angripe så litt. Men jeg fikk den 8-24 runde der, så det var liksom ikke, det er ikke så vanlig på 10.000. Veldig artig å se på, men hvordan vil du oppføre? Ja. Du har en andreplass. Hva du synes om det? Ja, det er 3 andreplass en helg her, og 1 førsteplass. Så ja, det var over forventning, og jeg var nærmere Sven enn det jeg hadde håpet på. Så prøv neste år igjen. Neste år er du der? Ja, det er OL også. Da han skal sove dårlig et år nå. Du får gå og ta imot hyllesten fra publikum. VM på skøyter presenteres av hotellnettsiden hotels.com, boligalarmleverandøren Sektor Alarm og frokostleverandøren AXA. Jeg tror nok at Kong Harald også satte pris på denne duellen, og jeg tror at kongen som oss har tro på at om ett år så kan Håvard Bøkko by Kramer på tøffere fight på 5 og 10.000 meter enn han gjør i dag. Jeg må si at han er så imponert over Håvard Bøkko som idrettsmann, er fremragende som person, en kjernekar. Og det er lenge siden, Ådne, at vi har hatt en løper fra Norge som er på pallen på samtlige distanser i et europamesterskap og står der også med én seier. Det kan du også notere, Johan Olav Kåss. Ja, det var et fantastisk mesterskap og en verdig mester, men også en fantastisk utfordrer i Håvard. Og jeg må si at jeg hadde gåsehud gjennom den 10.000 meteren. Det var stort å oppleve.
Ja, det var helt fantastisk. Og vi... Han visste at han angrep der alle forventet at Kramer skulle gjøre det. Da kom Håvard og satte fram kongen sin. Og så måtte Kramer virkelig dra fram noe stort han også. Og svarte opp, ikke med ett eneste jafs som vi har sett noen ganger tidligere. Han brukte litt tid, men kom seg opp, tok over kommandoen. Og når han kjørte jevnt og trutta, så hadde Håvard egentlig gitt det han hadde. Ja, for det så litt sånn skummelt ut i forkant der. Det så litt ut som Kramer leika med Håvard, bremsa opp og la seg bak ryggen der, og så at der har du full kontroll. Midt oppi alt det der du føler at Kramer har fullstendig kontroll, så dunker Håvard til. Det er fantastisk bra. Og det er jo klart at når han smelte til med 28-4, så måtte Kramer gjøre det samme. Og så kom det 29-runde, og så måtte det komme en ny sterk runde, og Håvard var ikke langt bak. Og da hadde han på en måte tømt Kramer for dette her, at vi skulle sett en 27-8-runde og en 28-2-runde av Kramer, og da satte han inn raketten. Håvard skjønte at det ville komme, satte inn støtet, tok kommandoen, og det var et sjakktrekk. Vi kan jo ta en liten titt på hvordan dette rykket foregikk da, egentlig, Roger. Vi får ta og analysere det en gang til. Vi venter hvert øyeblikk på intervju med Sven Kramer. Skal det være seiersremoni her i Vikingskipet? Her har vi det brutale rykket til Håvard Bøkkå. Ja, det er jo helt... Det er det råeste jeg har sett. Jeg stod her og skjalv i beina. Og Håvard gjør jo akkurat det som Ove sier. Han setter inn støtet der ingen andre forventer, og alle venter at Kramer skal virkelig slå til. Og så er det altså Håvard som tar det her, og vi ser jo at Kramer, han hakker de rå rundene på slutten, for det har Håvard tatt ut og tappet han litt for her. Var det litt for tidlig, Roger? Det var vel, men vi gikk jo bare og ventet på at Kramer skulle komme, så det var helt riktig av Håvard å gjøre det, men det er jo utrolig tøft av han da. Og så svarer da Sven Kramer. Ja, da han svarer, men det er jo tatt luven av det opplegget egentlig Kramer skulle gjøre her. Han skulle jo vise frem at han dro temene runder og virkelig gikk fra Håvard her, men så den planen gikk jo i vasken. Ja, men det er klart, Kramer er jo råsterk, så at Håvard torde å gjøre det der, det viser jo at han er utrolig tøff i hodet sitt. Det skal jo være en matematikk da, som skiller de to etter hvert, for han henter jo inn halve tidsdifferansen nå, så da vet vi liksom at det er bare snakk om et år eller to, så skal han være på høyde, hvis han fortsetter. Ja da, det er helt klart. Han er nærmere og nærmere for hvert år, og når han klarer å stå til mål, det røkket han begynner på her, da skal Kramer få slite. Da skal vi høre hva årets verdensmester da. Sven Kramer, som klarer det utrolig å vinne trippel, både for to år siden, i fjor og i år, og kopiere Hjallis. Ja. Vi ble avbrytet her, så vi får dessverre ikke snakket med Sven Kramer akkurat nå. Så vi må vente til blomsterseremonien er over. Hva sa han til deg da, Karina? Han ser veldig fornøyd ut. Jeg hørte bare han snakket med nederlandsk TV og var imponert over Håvard og var bestemt. Utover den lille nederlandskene kan, så skjønte jeg det sånn. Ja, og Roger hører dere. Ove og Odne, vi har vel kommet over i en fase hvor vi sliter å finne de helt dekkende superlativene på Supermannen Sven Kramer, men du verden for en innsats av...